For de som ikke vet, så jo Denial The Rice Cracker, eller Denial RC, en chopper. Og for at vi skal skjønne hva en chopper Ream One, En chopper, da sjekker vi ut Bulletin Assassin, det ikke den heter, Daniel? Bullet Tongue Assassin. Bullet Tongue Assassin, ok. Og da skrur jeg av mikrofonene våre et lite øyeblikk, så kan vi høre den. Skal vi se. Never been the one to back down, wanna get down, put the gap down, hard as that sound, bustin' like I'm in the Mac now, that's my rap style, cause I'm with the Filipino with a tongue, Gill City, all the way to Pack Town, taking the main stage, where the rap crowd is bigger than payday, better make way, I'm crazy, sorry and shit, yo, brother, be singing in the background, I don't wanna take any attention away from you, the one that really wanna mention, when they were talking about the baddest rappers that are independent, but yeah, it's true, you can verify the next sentence, I'm much better than you, and I meant it, what can I do? Get on my level, I'm sick of the amount of people that don't wanna put the work in and it's endless, let me talk to the fans one time, as a handle, man, I wanna give you what you like, thank you for understanding what I'm planning, and I said I'm not a criminal, know what I'm a killer on the mic. Taking the ball up. You said that we did it in a cipher. I did it in a fight. Thanks for giving me advice. Telling me that stops like pussy. Gonna give me tight. I see a lot of hands waving in the air. Everything is now ours, but they're taking it here. And the haters, they reappear, making threats. I'll give them 5 seconds of what they wanna hear. Kill him, kill him, kill him. Gotta get the dollar, the finger on the trigger. Better to the liver for them in the motherfucking river. What you really wanna do? I'll be standing in front of you and you ain't shit. Greit. Yes, det var altså Bullet Tongue Assassin. Jeg vet ikke hvordan du skriver det. Kan du skrive det inn i chatten, Daniel? Skal jeg skrive det? Ja. La meg prøve å skrive det. Bullet Tongue Assassins. Günther Barth hører jeg av Lars Petter her. Leser jeg av. Og Fernando ler seg skakk i hjel av Ream One. Jeg tror Barton blir det vi kommer til å snakke om resten av sendingen. Ja. Trekkplaster, vet du, med Bart. Men jeg ser her at, Kim, han synes han imponert over choppinga til Daniel her. Og det sikkert bare å sjekke det ut. Kan ikke dere rangere backflippen jeg tok i videoen fra 1 til 5 også da? Okay. Det hadde vært veldig fint. Men det jeg kan si om Bullet Tongue Assassins, det en låt med... Hvor mange vi der da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 rappere. Vi har en fra Filippinene som heter Mr. Blaze. Og så det noen fra USA, og så det noen fra Brasil. Så de rapper på... Hva det heter der borte? Portugisisk. Og så har du meg fra Norge / Filippinene, som også rapper på engelsk. Killer on the mic, no shit. Takk for det. Hva slags kamera bruker du, Alex? Vet du hva? Ja, kan ikke dere også rangere kamera til meg, Alex? Jeg litt nysgjerrig på hvem som har best kamera akkurat nå. Når jeg ser på streamen på mobilen min, så må jeg si at mitt kamera ser litt bedre ut. Ja, det kan nok stemme. Det greit for dere å vite at det faktisk tar hele 20 pluss sekunder fra vi sier noe her til dere ser eller hører hva vi sier. Og det fordi det en form for latency med det programmet vi bruker her. Men vi svarer på det dere sier i kommentarfeltet uansett, eller i chatten. Men ja, Sandeep spurte meg hvordan kamera bruker. Jeg bruker en iPhone XS med selfie-kamera. Og så kobler jeg den bare rett inn i MacBooken. Og det gjorde jeg fordi jeg ikke fikk brukt kamera av en eller annen merkelig grunn som tilhører Mac'en. Så, men her ser jeg vi har fått spørsmål, det kult. Og før jeg leser spørsmålet så sa Connie Killer on the mic, no shit. Ja, det syns altså Connie om rap-skillsa til Daniel. Men Fernando sier Thank you, Connie. Fernando sier fortell litt om hiphop-scena på Filippinene. Daniel og Alex, jeg regner med at Daniel kan si litt mer om det. Hiphop-scena på Filippinene. Her battle rap veldig stort. Vi har noe som heter Flip Top, som det den største battle rap ligaen da, i verden. Så
Det er kult. Det er kult. Flip-top. Men mest er på Tagalog, så jeg ville anbefalt å sjekke det ut, men dere kommer sikkert ikke til å skjønne noen ting. Utover det så er det sinnssykt mange rappere her. Det er helt latterlig. Så, jeg synes folk er veldig, hva skal jeg si, det er veldig bra community da. Mye unity mellom rapperne, og det er selvfølgelig noen som har beef med hverandre, men jeg liker community da. Folk er veldig gjestfrie, og det er noe av grunnen til at jeg har vært her så lenge på Filippinene, er at jeg likte rappmiljøet her, så det må jeg si. Very nice, very nice. Jeg vet ikke om du har noe å kommentere på hiphop-scenen på Filippinene, Alex? Jeg var jo så heldig å få være med på en av musikkvideoene som Daniel også var med på. Så det er det meste jeg kan si. Jeg vet ikke så mye mer enn det Daniel har fortalt, fordi han har jo inside info om den filippinske scenen, men jeg har jo skjønt at den battle-scenen der hva var det du sa det var? Det var den største? Jeg tror det er den største i verden. Og Nils har jo til og med kommentert det greiene der, og han har jo veldig lyst, Nils med skills, han kunne se for seg å stikke en tur dit en eller annen gang, hørtes ut som. Nils med skills. Ja, jeg møtte en av de største filippinske rapperne da, en som heter Looney, og så fortalte jeg han at jeg er fra Norge da, så sier han, oh, you're from Norway, do you know Nils med skills? Så ja, Nils med skills, han kjenner jeg, han har jeg hatt som lærer på sånn der rappekurs en gang i tida, så det var kult. Så Nils er kjent verden over, det er kult. Nils med skills. Det er moro. Og i forbindelse med at jeg faktisk fikk være med på musikkvideoen til en av låtene som Daniel også er med på Filippinene, så tenkte jeg kanskje vi kan spille av den delen hvor Daniel rapper. Og der er han også med en annen rapper. Du kan jo kanskje si litt om det prosjektet der. Altså det er denne Local-sangen. Local, ja. Local, det er en låt, det er også en sånn posse track, sånn som den Bullet Tongue som dere så for litt siden. Local, der er vi faktisk enda flere, jeg har ikke peiling på hvor mange vi er, kanskje 10-15 stykker eller noe sånt, 15 filippinske rappere. Jeg er den eneste utlendingen. Og den har gjort det ganske bra på YouTube med tanke på visninger da. Jeg tror den er på 5 millioner eller sånt nå. Så etter at den kom ut, så er det veldig mange som kjenner igjen meg da, når jeg er på sånne rap-gigs og sånne ting. Så, you're Denial, right? Denial from Local. Så for meg så har den låta vært veldig helpful da, for å si det sånn. Så check it out. Local. Hvor mange views har den akkurat nå, egentlig? Vet du det? Jeg tror det er 5 millioner eller noe sånt. Views. Ja. Jeg kan skrive bare spill låta, så kan jeg skrive hva sangen heter. Ja, da skriver jeg ned, og så skrur jeg av mikrofonen vår mens låta går. Better get it straight, I'm a hetero sapien making it. Pay attention to what I've been making and make it. They wanna take a ride and I'll be taking them on a journey. You heard me? This one's for the hip-hop heads trying to get some bread. I don't really care about the whack ones, we need to keep the legit ones fed. Denial. Yang kasisidman, umata katalingan, di na mabibilingan. Hit ka matuuran, tinago pyramid, di mo mahilgan. Gutom nga kalayon, panhibaro, sunguhe, pay palarap pa. Markado nga sungayan, ibayan ta. Divine light, ora, baraan lang. It's kinda hard to describe the flyness. Better believe we only ride with the nicest. Some of the tightest rides trying to bite this. I came to Manila just to speak to what I shit. Kamait, pinakamakare. Di pa igbaw, ininga, local shit. Para hit kultura, ura-ura, nga tanang. Better bring it to the fucking mark. Da er vi inne igjen. Og Alright. ja, da har du lagt inn navnet, ser jeg, på chatten. Og jeg ser at Jonas, han digger dette. Det er veldig hyggelig å høre. Digger dette. Kult at du digger dette, Jonas Lunta.
Her kommer et spørsmål, da. Ja, se her. Motogs. Ok, la meg fortelle om la meg først lese spørsmålet. Kan du fortelle litt Filippinenes forhold til Bone Thugs and Harmony? Jeg tror Bone Thugs and Harmony må være den største gruppa for filippinere, da. Sånn her i Norge, så jeg vet ikke, det er ikke alltid de samme artistene som er de største artistene. I de forskjellige landene, da. Altså i Norge, så hvem er det som er størst for nordmenn? Vet ikke, Eminem og det var vel 50 Cent og blæ, blæ, blæ. På Filippinene så var det Bone Thugs, så det er sinnssykt mange rappere som emulerer den Bone Thugs-stilen, da. Så når jeg flyttet hit til Filippinene, så la jeg merke til at fordi jeg kom jo med en litt sånn Bone Thugs-inspirert stil, da. Så på gigs og sånn, så bare, oi, han er også inspirert av Bone. Og så han der er også inspirert av Bone, og han er også inspirert av Bone. Så jeg bare, hva er det som skjer her, da? Så det viser seg at det må jo være den største gruppa garantert på Filippinene. Og Bone Thugs har vært her på turné et par ganger. Og så var det 3, 4, 5 år siden, jeg husker ikke helt, så var Crazy Lazy og Wish på Filippinene. Og noen kompiser av meg, Blaze and Kane, var de som varmet opp for Bone Thugs, da. Og jeg ser Fernando sier Motogs t-skjorte. Så den t-skjorta jeg hadde på meg på musikkvideoen, det er en Motogs Philippines t-skjorte, da. Og historien der er at Lazy Bone startet noe som heter Motogs Philippines. Motogs Philippines med mine kompiser Blaze and Kane. Og så gjorde Mr. Blaze, han ene, til på en måte presidenten over Motogs Philippines. Og Mr. Blaze ville da rekruttere sine nærmeste, de han synes er flinkest å rappe da, på Filippinene. Så han kontaktet blant annet meg og en annen person, og så spurte vil dere være med i Motogs Philippines. Så selvfølgelig sier jeg ja til det. Så ja, jeg er eneste norske i Motog Philippines, og det er derfor jeg har en Motog Philippines t-skjorte. Og det finnes en video på YouTube hvor jeg er med Wishbone, og så står jeg i den Motog Philippines t-skjorta, og så sier Wishbone bare, hei, hvor er min t-skjorte, liksom? Så, fordi de hadde hatt en gig da, samme kvelden. Og så av en eller annen grunn så har ikke Bone Thugs fått sine Motog Philippines t-skjorter, da. Jeg tror de bare lagde noen få, så det er litt lættis, da. Det er litt av en story det der, altså, det må jeg si. Det er litt av en story, ja. Og for de som kanskje ikke er hiphop-huer her inne, så er både jeg og Daniel ganske involvert i hiphop på hver vår planet omtrent, altså på Filippinene og Norge. Det er sikkert en del referanser her og litt sånne ting som ingen skjønner noe av de som ikke følger med på hiphop-scenen, men Bone Thugs er jo da amerikansk rapgruppe som har holdt på siden tidlig 90-tall, stemmer ikke det? 93-94 tror jeg de kom ut med første EP-en sin, så de ble da oppdaget av Eazy-E fra NWA, som er gruppa til Dr. Dre. Dr. Dre, han vet dere hvem er sikkert. Altså det er alt mange her som vet hvem Bone Thugs er, men det er sikkert noen som ikke vet det også, så enda mer respekt. Thank you, Fernando. Ja, det er moro å se folk her inne som jeg ikke har snakket med på en stund, og deltar i chatten. Jeg ser Sandeep sier bra story, Bone Thugs er besteforeldre til hele det melodiøse rappkjøret om dagen. Det kan man vel sikkert si seg enig i. Ja. Hvis man hører på første de kom ut med, de to første EP-en og første skiva, så det er jo helt annerledes fra alt annet som fantes av rap på den tida. Og nå så er det jo så mange som han sier da, som både synger og rapper og på en måte blander det sammen seamlessly, så det er kult. Ja. Eternal, yeah man.